Og se, jeg har lille hår. Nei! Maybe it's 3 a.m. Had you on my mind. And it's the first time we've gone through this. Hello. Hey. Please subscribe to my channel. Hei! Hei! Velkommen til denne videoen og min kanal. Jeg vil bare drikke monster. Jeg er kjæresten. Ok, ok. I dag så skal vi teste alle Monster Ultra. Smakene? Ultra. Vi har smakt de to, tror jeg. Begge to. Jeg har smakt alle. Har du det? Jeg har smakt alle, men jeg har aldri smakt alle samtidig. Nei. Og den tror jeg bare har smakt i USA. Og jeg er veldig glad i Monster. Monster Ultra White. Heter den ikke det? Eller heter den ikke det? Den heter Monster Energy Ultra. Den heter ikke White. Da gikk jeg den her, da. Den er en god sluk. Den er god, da. Det er litt sånn sitron. Jeg synes den er veldig god. Sitronaktig? Ja, jeg synes den smaker på en måte litt sitron, men samtidig ikke. Er dette sitron, kanskje? Ja, det er. Ja, Ultra Citron. Jeg har vel smakt den, ja. Gikk den nå, da. Så den her er jo veldig god. Det er den. Skal vi ha noen skala, eller? Ja, på til slutt. Da gikk jeg den her. Ja. Oi. Det er Schweppes. Det lukter jo sitron. Det er Schweppes. Den sitronen, jeg. Den her, jeg synes den smaker Sprite, men det her er Sprite. Ja, kanskje det er Sprite, ja. Jeg blander vann i det. Det smaker akkurat som Sprite. Neste. Så nei, den er jo god da, det er den jo, men kunne men, vært bedre. Men jeg synes det var litt mer sånn slim. Ja. Hvis du skjønner hva jeg mener. Hva heter den oransje? Ultra Sunrise. Ja, den smaker appelsin, om jeg ikke sier helt feil. Gikk ikke den her. Det her lukter Fanta. Ja, det lukter Fanta. Oi, det var en veldig ekkel ettersmak. Nei, uffa meg. Veldig. Det smaker egentlig Fanta bare med mindre kullsyre. Ja. Det smaker litt ristet Fanta på en måte. Ja, det var en bitt litt annen appelsinsmak enn Fanta. Det er den dårligste hittil. Altså, jeg liker jo utseende på Monsteren veldig godt. Ja, det er god å ta på. Det er sånn, og veldig fin å se. Det stikker litt ut, liksom. Det er hva jeg skal si. Og så er det veldig fine farger. Men jeg gleder meg til å smake på den. Ultra Red. Gikk i den. Det er sånn jentemåte å åpne på det. Sånn. Det er guttemåte, det er sånn. Gikk i øl. Oi, det lukter saft. Jeg tror kanskje. Sånn husholdningssaft. Noen vil kanskje synes den er litt søt. Ja. Nei, det er absolutt ikke husholdningssaft. Jo. Det er mye bedre enn saft. Nei. Der får du med å blande husholdningssaft fra Lerum, eller hva den heter, og vann. Nei, og Faris. Husholdningssaft? Ja, det er husholdningssaft. Jeg skjønner jo kanskje hva du mener, men min yndlingsfarge, da, det er det ikke. Det er nest yndlingsfarge. Ultraviolet. Det som er så sjukt med den lilla og den blå, jeg synes den smaker lilla, og den smaker blått. Ja. Det lukter ingenting. Er den lille, eller? Det smaker vel kanskje. Det er egentlig sånn druesmak eller sånn, tror jeg. Ja. Men det smaker lilla. Den er vel den som smaker mest kunstig. Ja, det er jo sånn tyggis. Men jeg synes den er god. Men det må jo være druer. Det er sånn tyggis. Ja, det er. Som mister smaken sin etter 15 sekunder, liksom. Som blir sånn veldig hard. Den har veldig mye smak, og så bare flater ut. Men du skjønner hva jeg mener når du sier den smaker lilla? Ja. Den lilla smaker lilla. Da har vi en igjen. Ultra Blue. Var det sånn her? Mm. Men der, jeg kan ikke det, for jeg knirker ned med den. Ja. Den er blå. Ser du det? Oi. Å, vi burde ha et glass. Men du skal vise deg alle fargene. Mmm. Mmm. Den smaker også godteri.
Men den smaker bedre enn den lilla. Det er en sånn godterismak. Det er en sånn godteribit. Jeg kommer ikke på hva den heter. Kanskje litt i der en bumblefish. Ja, eller det smaker litt sånn som du dupper ned i sånn pose med sånn pulver. Ja. Ja, det er det. Da er det rating, da. Jeg har lyst til å vise på den fargen nå. Men ja. Jeg synes den var den som smakte rarest, for å si det sånn. Du kan sette det i den rekkefølgen du synes. Sånn, tenker jeg. Sær? Dårligst, og så best. Mener du det? Mhm. At den der er så... Hæ? Ok. Bare dårlig sjekke. Den her er litt morsom, da. Men synes du den lille var bedre enn den blå? Nei, jeg bytter om de. Og du synes sånn? Ja. Jeg synes... Det er samme nederst, da. Jeg tror kanskje jeg synes sånn, ja. Jeg føler nesten at jeg skuffer den lilla. Neida. Fordi jeg liker den veldig godt utseendemessig. Jeg kjøpte til med to lilla. Skal du finne et glass? Å, herregud! We are going to show you the colors. Det er rød. Jeg håper den lilla er lilla. Å, herregud, så fine. Dette er til å lage drink. Ok, Monster, please sponsor me. I love you. Men dette er noe annet, det er mye glad. Dette gjør meg så glad. Kommer vi høre ting. Men sånn er det fanta, da. Har du sett noe så nydelig? This is pretty. Skal vi velge Anar? Fyfer er veldig først. Ja, veldig først. Selv om jeg liker den best. Ja. Hvis jeg kjøper energidrikk på butikken, så er det som regel den. Så det er litt fint med... Og se på den fargen! Din tur! Oi, jeg har veldig vanskelig å velge. Det var litt gøy å shotte de. Den her var helt, ja, forferdelig. Konklusjon? En! Stakkars, jeg skal drikke deg. Jeg husker ikke hva jeg satt i rekkefølgen. Du har sett det i din, den rekkefølgen, hadde jeg? Ja, det husker jo ikke jeg. Jeg husker din rekkefølge. Ja. Tror jeg. Ja, jeg husker din rekkefølge. Sånn, det er din rekkefølge. En? Eller, nei, det er din rekkefølge. Ja, det er egentlig 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tegningkast. Gjør du den bare en toer? Ja. Stakkars. Tegningkast 6. Tegnekast 5, 4, nei, det var også 4, tror jeg. Vi har 4, 6, 5, 4, litt usikker om det er 3 eller 4, 3, ja, da kan de to få 3 da. 3, 4, 5, 6, akkurat i dag. Takk for at du så på denne videoen, hele denne videoen. Husk å abonner, please. Please subscribe to my channel. Det er viktig. Spesielt hvis du har lyst til at jeg skal lage flere videoer, så er det veldig, veldig, veldig viktig. Ok, ha det! Ha det! Takk for at du så på. Snakkes!